Nå ønsker jeg hjertelig velkommen til reisebrev nummer 3 fra Spania 2005. Vi slutter reisebrev nummer 2 på veien til Guadalupe. Nå har vi kommet frem, og i Guadalupe skal vi gå en lang fottur. Men på campingplassen, der traff Endre en skikkelig ok fyr som heter Jack. Y recíbelo como si fuera fiesta de guardar. Si no consientas que se espume, asómate y consume la vida granel. Hoy puede ser un gran día, duro por él. Hoy puede ser un gran día donde todo está por descubrir. Si lo empleas como el último que te toca vivir, saca de paseo a tus instintos y ventílalos al sol. Y no dosifiques los placeres y puedes derrocharlo. Si la rutina te aplasta, dile que ya basta de mediocridad. Kind of them, they see that they are very aggressive, yeah. And he's not. You have to teach him not to be an aggressive, you know? Uh-huh. I mean, if you want to make him aggressive... Så er det tid for fottur. Det skulle jeg tro det var.
Har du tungt av det? Litt, men herlig. Var det ikke mange meter til toppen? Hurra, toppen! Ja, det var toppen på den skilta stien. Men meg endrer oss ikke så lett. Vi gikk opp på den virkelige toppen. En plass hvor veldig få mennesker sikkert har vært før oss.
Høgt er det. Det er nok ikke mange mennesker som har sett hva det løper på denne avstanden så høgt oppifra. Etter noen dager i Guadalupe dro vi videre til Embalse de Valdecañas. Det er den første plassen vi noensinne overnatte i Extremadura i fjor sammen med Rolf. Og til Rolf så får vi nesten si hvis du er her. Det er en nydelig plass og er vår mest benyttet gratis campingplass. Og vi lovte også i reisebrev nummer 2 at vi skulle se mer på den romerske ruinen som ligger her. Så det skal vi gjøre nå.
think you could tell heaven from hell, blue skies from pain? Can you tell a green field from a cold steel rail, a smile from a veil? Do you think you can tell? Did they get you to train your heroes for ghosts, hot ashes for trees, hot air for a cool? Takk for at du ikke kaster søppel, stod det på skiltet. Det er helt utrolig hva enkelte mennesker kan få seg til å gjøre på et akkurat sted. Walk on part in the wall, for a lead role in a cage.
plantenatur. Hva gjør at Naval Moral de la Mata har en så stor tiltrekningskraft på oss, det vet jeg faktisk ikke. Utseende er det i hvert fall ikke. For bortsett fra et par steile partier midt i sentrum, så er det faktisk en usedvanlig stygg by. Det er jo veldig lite spesielt visuelt å se på i alle fall. Altså, det er stygge bygninger og nesten ingen severdigheter i byen overhovedet.
Dere sa at Naval Mural ikke var noen særlig fin by, og det viser vel veldig godt disse avstandsbildene tatt på et av de høyeste punktene bak byen. Ja, det var slutten på Naval Mural de la Mata. Men jeg har på følelsen at vi kommer tilbake. Selv om byen er ikke noe særlig fin, så har han en spesiell tiltrekningskraft på oss. Så kjørte vi videre mot La Vera, en grønn oase i et ellers nokså tørt område av Spania. We'll be right back.
Tropicana, Pleasure Dome, direct. Pleasure Dome, on our way home, going home where love is wrong, long way from home, welcome to the Pleasure Dome.
Garandia de la Vera er heller ikke mye for øyet. Men den har en fin parador og en fin park rundt paradoren. Mens området rundt turistkontoret for eksempel var forferdelig nedslitt. Så drar du til Garandia. Ikke gå på turistkontoret, for du får et veldig negativt inntrykk av byen. Gå litt rundt i byen først, og så går du på turistkontoret. For akkurat det området det ligger i, som vi her ser, var forferdelig slitt. Men hele parken ligger rundt paradoren i en annen del av byen. Der er det fint. Så Garandia har både mye fint og mye stygt å by på.
om det här projekt. Så att det är klart det med 30 på Porto. Ellers så skulle vi vel ikke kunne treffe deg i Porto, så frem til det. Hola, bonito. Hola. Después de un poco de tiempo, we'll be right back.
Om nettene holdt gresshoppene konsert for oss. Veldig kraftig. Neste dag var det på tide med fottur. En av flere fotturer i La Vera. Et nydelig område.
Det var slutten på reisebrev nummer 3. I reisebrev nummer 4 skal vi fremdeles oppholde oss litt i La Vera. Vi skal til Plasencia, som også ligger i La Vera. Og vi skal faktisk til Portugal.
så hjertelig velkommen til reisebrev nummer 4. If you don't have any art, you're pretty much lost.